Kan dere fortelle litt om hva det dere har med dere i dag? I dag har vi med oss selvskutt elg fra de dype finnskoger i området Kongsvinger. Pluss oss selv. Og godt humør. Og hopper på norsk bragdyr. Hva var ideen bak å ta med seg to selvskutte elg? Ideen var bare egentlig å lage litt grann blest om Norge. Så vi reiser rundt på skiskytte-VM, på alle VM som av vintersport, og elger. Og eneste som ikke liker det faktisk døtrene og unga våre. Hvor mange mesterskap har dere vært på? 11-12, tenker jeg. Vi to denne uka, for vi reiser til Rupolding på fredagen. Tyskere liker elger, vet du. Ja, vi gleder oss utrolig til i dag og denne helgen her. Men vel så mye til Rupolding. Der det litt friere å gå som elg. Hvilke reaksjoner får dere når dere møter opp i dette kostymet? Nei, de synes jo, det er, spesielt i Europa, synes de det er litt fun da, så vi er jo litt gale. Så vi har på solbriller og lav hatt, så ingen kjenner oss igjen i hvert fall. Nei, hva skal jeg si? Det er artig å gå rundt som sånn og lage litt blest om det.